Shalabais, folkens, og velkommen til piruetten. Det selvfølgelig mandag, og vi skal nå snakke litt om kunstløp, nemlig livets eliksir, selvfølgelig. Og i dette programmet så har vi følgende på tapetet. Tidligere russisk OL-medaljør, nå klar for en ny OL-sesong. Amerikansk OL-medaljør, klar med både en dokumentar, ny kleskolleksjon og en reality-serie. Det blir litt moro å vite litt om, ikke sant, jenter? Samtidig så skal vi selvfølgelig ha litt norske nyheter. Det skjer litt rann på den fronten også. Og selvfølgelig er det nå da det kommunikasjonsskrivet som kommer fra øvelsesutvalget angående sesongen 2009 og 2010. Og det gjelder selvfølgelig hvordan programmene skal være og hvordan man kan få best uttelling og straff og sånne ting ute på isen. Så det er jo veldig viktig i kunstløp. Så har vi selvfølgelig en god del musikk, og den musikken du skal få høre på i dette programmet, det er nemlig kretsmesteren for 2009 for Junior Skje som har plukket ut. Det er da Martine i Kilsand fra AKK. Så den musikken du har da, det har Martine plukket ut. Samtidig så har vi et intervju med Martine, høre hvordan han ligger an for sesongen som kommer, og ikke minst en liten oppsummering av sesongen som har vært. Oppå det hele så skal vi grave litt i arkivet også. Så her blir det mye, folkens, men først så skal vi selvfølgelig ha en skikkelig kul melodi. Og her, jenter, her kommer da selvfølgelig Metro Station med Shake It.